Da er den siste dagen i august her, og vi starter med en real utfordring, nemlig 1 kilometer med bushing. Og grunnen til at det blir en utfordring er fordi P. Christian skal over. Det er første pri. Han skal rett og slett inn i et telt, ha det godt og varmt, og ikke slite å jobbe. Fordi? Og det er fordi han sliter med en infeksjon som penicillinen ikke er helt enig med seg selv om han skal ta knekken på eller ikke. Vi har godt håp om at han skal bli bra igjen, og det er det aller viktigste nå. Jeg vil ha med alle videre. Når Per Christian og Elin, den andre rullestolbrukeren, er over, og de har det godt og varmt, så kommer deltakerne til å jobbe fram og tilbake som maur for å få fram alle 6 hundevognene. De skal altså trekkes over for håndkraft. Hundene må leies over eller løpe løse, fordi hvis vi har de foran vognene, så kan de rett og slett pådra seg skader, og den sjansen tar vi ikke. Det betyr at det kommer til å gå en del tid nå. Det blir en del tråkking fram og tilbake, den kilometeren, ikke sant? Og så er det å kjøre 27 kilometer fram til Granudden, som er målet for hundekjøringsetappen.